Ja, nå er det politiet. Jeg passer på ute i byen, for det er så mye rart der. Ja, hei, hva er det du driver med? Jeg har ikke gjort noen ting, jeg fikk humlak på tærne. Du er helt flat. Jeg vet, det var deilig. Hæ? Ja, men da er det. Hei du, hva er det du driver med? Jeg skal hjem, ja. Hva er det i posen? Nei, det er ikke noe. Få se. Aha, øl. Nei. Da skal du skamme deg. Filler nå. Bryr meg ikke. Oi, så. Nei, vet du hva? Hva er det? Jeg holdt på å miste buksene. For å gå hjem og ta på deg beltet. Åja. Nei, du. Nei, vent. Hva er det? Men, hallo, jeg prater i telefon. Vent da. Jeg skal si. Men, ja, hallo, jeg prater i telefon. Kan jeg få litt tidlig? Jeg prater i telefon. Ja, og så, da tar jeg med deg. Da får jeg snakke ferdig til fengsel, da. Hæ? Nå skal du pusse tennene. Nei, da arresterer jeg deg. Ja, men jeg børste tennene for deg. Jeg er tannfin. Og kan jeg få pengene dine? Nei! Åh, faen meg. Jeg spiser gullvoffler, jeg. Gjør du det? Det er gullvoffel på deg. Æsj! Åh, faen meg. Hei, har du sett Bing? Nei. Hva er det han har gjort? Han har ødelagt gjæret mitt. Åh, ja vel, ja. Jeg skal ta et alvorsprat. Åh, nei, du. Jo, du kommer her. Nei, du skal rydde opp. Oi, jeg kom fra fest. Er det noe eller? Er det noe eller? Du skal i... Hva er det heter igjen? Du skal i... Nå har jeg glemt hva det heter igjen. Du skal i sånn der... Du skal i fyllearresten. Åh, la la la. Kan jeg få høre deg, pappa? Ikke pappaen din, jeg. Hei, hei. Hva er det du driver med? Jeg er dum, ja. Hva er det dum? Au! Au! Nå tar jeg ledsøvvis sitt oppi munnen. Nå! Jeg har fått den i munnen, ja. Ja vel, ja. Du skal ta sånn benmarksprøve. Au! Kjæring! Nei, nå er politiet slutt. Jeg gjemmer på tide. Jeg hater politiet. Au! Hva er det? Jeg har slått meg. Men dere, ja. Nå ser jeg. Oi. Legg den litt ned, da. Sånn. Og så litt sånn. Det svir. Au! Au! Sånn, ja. Og så plaster. Sånn. Oi. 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 Jeg måtte bare rape, ja. Men verden. Ja. Hva er det din med? Jeg kast palmekommoden i galvet. Hvorfor gjør du det? Jeg er dum. Da tar jeg syskrin litt ødelegger. Du! Det er det jeg skal vente på deg for. Jeg bryr meg ikke. Oi. Oi. Det var deilig, det er gøtt. Hei, dere. Hva er det du driver med? Æsj, ikke ta med munnen, da. Hva er det du driver med? Med tøyer? Nei. Jeg tisser på gulvet. Oi. Jeg tisser her. Åh. Du, er det så lurt at vi gjør det? Tenk om noen kommer og ser vårt. Skal det være? Åh. Hva er det du driver med? Æsj, dere tisser deg inn. Vi må kaste dritt på deg. Æsj. Filler den, altså. Nei, abbe. Hvorfor gjorde du det her? Hva da? Du slo meg. Vent litt da. Hva er det for noe? Jeg tok en isbit, ja. Hvorfor det? Jeg spiste den, ja. Da tar jeg en hel pose med isbitter inn i munnen på. Åh, hjernefys. Ja. Sånn, hei. Du vet at du har hettet deg. Jeg kan ta den bort, ja. Åja. Oi, som jeg ser ut da. Hei. Hva er det her for noe? Hva er det du driver med? Ta babymat i munnen, ja. Oi. I all verden da. Æsj, jeg fjørte på deg. Æsj. Dra i deg hornet.
Det er støvsugeren og støvsugeren i rumpa. Jeg drar ut bæsjen, jeg. Æsj, vi fikk det etter. Gogo gaga. Nye, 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 nye. Jeg er slem, jeg. Jeg vil ikke spise opp maten, jeg kaster på gulvet. Nei, vet du hva? Sånn gjør det ikke. Jeg kaster maten på gulvet. Fy deg. Hva er det? Jeg er sur. Bø! Ja, det der. Ja, Luigi. Elias, jeg håper ikke du spiller Super Mario, for Super Mario er så dum, man. Han er en skikkelig pudding. Han er dum, idiot. Hva sa du om meg? Det bryr meg ikke. Da stjæler jeg. Da smeller jeg. Så sparker jeg tissen. Så drar jeg ned buksen på deg. Nei, jeg er naken. Luigi, han er dum, man. Enda bare. Bowser, han er dum, man. Det er hånden i munnen. Nei, det er... Det drar jeg deg bort den. Au! Klorer du rumpa? Æsj, jeg fikk bæsj på hånda. Øksemann er ikke han dumme. Det skulle du ikke ha sagt. Hva er det du driver med, dille? Abbe! Så er det deg, og da kverker jeg, Mario. La, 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 la. Oi, pappa! Jeg tar lasagne inn i munnen på deg. Fytte katten. Hva som skjer? Hei, hei, hei! Hva er det du driver med for inn? Gå ikke din kjeftefugl! Ja, men... Donkey drar til deg! Au! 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 Nugga opp og greier! Rumpe, rumpe, rumpe! Det er benvaksprøv inn i rumpa for deg! Au! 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 Kast deg går det! Au! Hva er det for noe? Jeg drar til deg! Jeg drar til kameraet, jeg. Nei, vet du, sånn gjorde ikke din... unnskyld meg, Elias. Denne dunken er så dum. Hva var det du sa for noe? Gå vekk med nøkler deg, jo. Hei. Her er jeg. Æsj! Jeg bæsjer for folk. Skal du skamme deg? Jeg vil meg ikke. Da henter jeg... Nynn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 
Jeg er kjekk, jeg. Jeg er kjekk. Jeg er kul, og jeg raper. Nei, det gjør du ikke. Fy deg. Jeg bryr meg ikke. Da jeg smeller til deg. Nei, da skal du sitte og lese bøker. Det er så kjedelig. Hæ? Oh, hei, du. Hæ? Jeg jobber på... Jeg, det er man sammen som er borte. Oi, jeg må hente graffen. Hæ? Er det ingen som liker meg jo? Det er fornærmelse og greier. Brannmann Sam, han er dum, mann. Jeg sladder ikke med Brannmann Sam. Det bryr meg ikke. Det er penne å tenne briller på deg. Ei! Din lille suppemann. Jeg spiser suppe hele tiden, jeg. Suppe. Jeg spiser suppe. Vil jeg gloa en suppe i fanget? Au! Ja, ja. Sånn, bokse deg. Det bryr meg ikke. Da smeller jeg til deg. Ta akkurat litt ned min på deg. La, la, la. La. Oi. Hei! Ikke begynn med det der tullet deres igjen, da. Men, hallo! Ja, verden, da. Alla? Hva er det du driver med? Akkurat meg. Du! Jeg er dum, jeg. Hei. Hallo? Hallo? Hva er det du driver med?
Hva er det du driver med? Nå er det huvudet ditt feil, jeg, jo. Vil du ha øl? Nei! Nei. Og jeg må bare se litt opp i fryseren, jeg. Huvudet ditt? Å, ja. Se her! Godteri! Sjokolade! Og jeg kaster sjokoladekaka utover gulvet, jeg. Jeg tråkker opp i det. Det er bursdagskaken din. Jeg bryr meg ikke. Da tar jeg kringle inn i munnen på deg. Mamma må gå og kringle også, men jeg går av med vann. Ja. Sånn er det, så. Nei, vet du hva? Da tråkker jeg på deg. Æsj, du har kake på deg også. Uff, jeg mener griser, altså. Ja. Hei, hva er det for noe? Kan du kjøre meg til Oslo? Nei, hvorfor ikke? Da går jeg hen til munnbindet, da. Jeg sikrer det, jeg. Ja, men skal du gå hele veien til Oslo? For ei kjæring! Du må gå helt til Oslo! Da tegner jeg på bilen. Oi! Det er hårmiddel på dekka dine. Æsj, så seit! Jeg er frekk. Kom, borsket! Jeg sparker til deg. Drar jeg til deg også. For meg. Rimi, hvis du hjelper meg å bli kvitt denne sparkemannen der, så kan du få resten av godteriet mitt gratis. Gå vekk med en sparkemann. Sparker jeg tissen. Drar jeg en nebbe. Klapper jeg en nebbe på deg. Nebbe. Jeg skal til Nebbenes nå, jeg spiser frokostblanding. Det var bare litt med. Hei. Hva er det lukter? Jeg har tatt meg selv på rumpa. Æsj! Jeg er frekk. Nei, nå skal du dra jeg underbukset over hupa her. Jeg har prompa på her. Æsj! Nå er det nok, Rimi. Kjære vinne. Ai, her er jeg igjen. Jeg tar løv opp i jakka. Jeg bruker ikke jakke. Jeg er sånn rapper, jeg. Jo, hva skjer da? Jo, hva skjer? Jeg er kul. Han er tøff. Han er kjekk. Og han liker å leke med bladene. Ja, det er sant. Jeg går inn i skogen og leker med bladene, ja. Blir du med? Ja. Jeg går på brygge, ja. Jeg spiser sjømat, jeg. Kan jeg få krabbe? Du kan få en levende. Au, men kløp meg også. Au, møkkefugl. Nei, gå vekk. Ikke ha en dumme fugl. Nå er det bacon smitt. Nei, det er honning på hatten din. Og honninghatt. Nei. Skal jeg spille sånn for deg? Ja. Honning. Det var min sang. Hæ? Hva for noe? Honning? Er honning? Ja. Nei. Mø! Drikker melka di? Jeg er frekk. Jeg går og stjæler. Håper ingen finner ut. Tok du brillene mine? Hvilke briller? Vil du kjøpe noen billig dritt av meg? Er det så lurt? Jeg går, ja. Her kommer jeg, jo. Ja. Her kommer Ole Bro. En liten bjørn i skogen. Tralalalalabom. Jeg heter Ole Bro. Her kommer en røksemann. Da tar jeg hårsgaffel i øya for deg. Au! Her kommer Ole Bro. Så kommer volkan og tømme sprit på meg. Tralalalabom. Jeg heter Ole Brom. Her kommer en liten kitty som leker med meg. Og nå kommer hun der. Og hva er det du driver med? Jeg tar kritt på munnen på deg. Tegner en nisseskjekk. Unnskyld meg, men det er ikke jul nå. Ta en møkkete svampen og vasker jeg øya. Æsj, amen. Jeg tegner på tavlet, jeg. Hei, hva er det du driver med? Jeg driver og tegner på tavlet. Kan du tegne meg naken? Jeg tegner deg naken på tavlet, jeg.
Håper ikke læreren finner ut at vi står og tegner på tavla. Oi, skal jeg tegne deg ordentlig naken? Ja. Jeg tror jeg må skynde deg før læreren kommer. Hun er ute. Hun er på lærerværelse. Er det det? Ja. Å, sånn, ja. Hva er det dere driver med? Han tegner meg naken. Nei, vet du hva? Da skal dere skamme dere, altså. Begynn å vaske opp. Nei, og da kaster vi bøtta på deg. Æv! Vi stikker her fra skolen. Det skal vi ikke. Han kommer og Ole Brom. Ta døtteren i hula til et sprett. Vi går og gjør herverk på kjøkkenet, vi. Barn, altså. De er så dumme. Ja. Hva er det du driver med? Jeg ramlet meg fra taket. Fikk rose opp i rumpa. Hæ? Det er rose inn i rumpa. Skal jeg dra den ut? Au! Du kan få den. Æsj! Jeg ramlet meg fra taket. Det er dum, ja. Hva er det? Nei. Hva er det for noe? Jeg er litt genert, det. Kaptein Sabeltann er en tissemann. Da drar jeg skjegget litt. Au! Jeg stikker av. Hæ? I alle dare. Ja, ja. Hella! Rokke. Vil du ha sprit? Hella. Nå har vi kaptein Sabeltann sin verden i Kristiansand. Dyreparken. Og ja, vet du hva jeg gjør for noe? Nei. Kaste råttene egg på båten din. Hva? Er du driv med? Kast deg ut i sjøen. Jeg er helt bløt. Da saksøker jeg deg. Peker på deg. Av! Da er jeg... Oi! Hva er du driv med? Ikke noe. Hæ? Ja. Sånn er det, se. Hei. Jeg stjæler godteri, ja. Nei, det holder ikke godteri. Jeg rapper isen. Skal du med all den isen, da? Hei, kan jeg få autografen? Ja, jeg vil skrive på rumpa. Hva var det? Ja, tusen takk. Skal aldri vaske rumpa min mer. Hæ? Hva i alle dager? Hei, jeg er krabbe. Krabbe? Da riper jeg dressen din. Hei, din lille møkkete greie. Jeg er dum, ja. Er det det, ja? Det var veldig interessant å høre at du er dum. For det er du også. Hei. Hva er du driver med? Jeg vet ikke, ja. Hæ? Hæ? Nei, jeg bæsjer på båten. Nei, det får du ikke lov. Æsj, jeg tok i bæsjen nå. Fy av meg. Nå må jeg gå og vaske opp for fingrene mine. Her er jeg. Oi, hella, hva er det du driver med? Jeg tar på maven din. Hva er det runding der? Det lurer jeg veldig på. Du vet, jeg tar og kaster pir på maven din. Au! Fy, men jeg får kjøre det også, gutt. Eple er sunt, året rundt. Ja. Det er ikke noe pent å rape. Jeg gjør det, ja. Jeg promper og bor, ja. Æsj! Jeg er slem, ja. Jeg tar hånden i munnen. Å nei! Jeg er ikke kvalm. Da biter jeg i hånda. Au! Ja. Ja, verden. Hei. Her er jeg, men jeg...
Nei, vet du hva? Hva det for noe? Sparker jeg rumpa? Au, foten min! Jeg er sterk, jeg. Da drar jeg til deg. Au! Her kommer Ole Brom. Og nå må jeg rape hvis jeg kan. Var det den lille rapen din? Ja, hør nå. Oi, man. Er det alt du får til? Jeg kan droppe høyre. Å ja, hør nå. Ole Brom, jeg vil leke med deg. Jeg går min vei. Nei, jeg skal danse. Sjekk på meg. La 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 la. La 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 la. Hei, hei, pappa. Jeg er ikke pappaen din, jeg. Dustepikker du. Hva sa du for noe? Nei, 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 nei. Slapp av. Ikke.